Nokkur goals, nokkur mål. Hej, hjertelig velkommen til VAKURLEIKI.FO. I dag så vil jeg ta oss om hvordan trúgvandi skal bruka sína tíð. 8. Tíðin virðismikil, tíðin stutt. Men det sier brøver at tíðin stutt. Det på två måter vi kunne råkna tíðina stutta. Fyrst tíðin stutt, eller vår stittre, at Jesus atterkomma i hånden. Vi tar vi best av stutta tíð at henne god i hernere, så øyer vi det bruka tíðina av rattan hot. Og tíðin stutt samanborren vi avløkan. Fortellingen at jeg har et uendelt band. Et løyte pette, Hetta, okkara løyv her i hjørnet. Og resten, et uendelig band, avløkan. Så stutt okkara tíð. Og mange vers med noen av at løyvi sera stutt og flyr av sted. En trúgvandi har alltid hugsa tíðina som en virðismiklan lut, som honum latin upp i hendir og stutta tíð. Vi at omsida okkara tíð som góðir hushaldarar, good housekeepers. I London her lønar huar og vinningrun stórar, lagt av virðismikla tíðina. Men i London vi lakra luftskrøvun, vi ikkje alltid hugsa virði hennara. Tíðin stutt, og tíð hevur så stóran tydning og virði. Hon gold. 2. Kjeipe hina leialiga tíð. Og kjeipi hina leialiga tíð deianer under. Omgengest uivisdom teg som utanfyr og kjeipi hina leialiga tíð. Henda åring, kjeipi hina leialiga tíð, merker at du skal bruka møvliga tíðnar til fullnar og røyna få det beste urslidet. Du får ikke atra tíð som vi missa. Kikkan det var anment at bruka tíðna best møvlig tíð deianer under. 3. Som vatn og støtt av hjørna. Vi skulle jo alt dodja og være som vatn og støtter av hjørna og saunast ikke opp atter. Henda åring merker, som vatn og støtter av hjørna, at tíðin øyra var nødt vi omhoksne. Tíð vi vinna ikke etter til vi missa eller spilla borstur. Hon altså vatn som støtt vi nere av hjørna og saunast ikke etter. Her var tid drøyt at støtt vatn av veien og saunat opp etter flaskene. Jeg skal si at ikon det omøyligt. Dejaner som farner, sutja vid aldri etter. Så let okkur bruka dagen ut det vel. Tíð hesen dævren kjemur aldri etter. Hvussu nøyda vi tíðina? Omlai ein triingur av tíðina vir nøyda til kvult og svøvn. Skal ligame og sinne røkjast vel, krevja til nekvann svøvn. Ein annar parst av denne vir nøyda til skóla og arbeid. De fleste arbeida og i skóla nekvar tímar fyrir å vinna pening eller få en utbygging, så at de kunne oppihalda seg. Alt dette i lege, men trúgvandi øyer et arbeid til egi oppihald og hava omsorgan for sinne familie. Og jeg heldur åter vi brei tja nøkron fyrir åndsje, når vi arbeid og vi strøy og møy natt og der fyrir ångon tikkar av til byrre. Ikke til vi ikke har rett til det, men vi vil gjøre ting fyrir dem og jokken sjálfon, for at de skal fylgje okken etter. Til vi høyre nøkra tikkon livet avreglelige og arbeid ikke, med å få oss vid slutt som ikke kommer tøymon vi. Slukon gjør vi ta på og amana til Herren Jesus Kristus at arbeida still og etta sitt egna brei. Og at sette og tikkara ui at liva stidler og ansa hver etter synen egna og arbeid vi hånden tikkara, så la vi søtte vid tikkon. Så de kunne vise tøymni utanfor og samle en etbor og ongan trønja til. De fleste hava nekka frytøy. Hvordan trúgvandi brukar frytøysyna myndar hans linde. Det en sorgarløyker. Det et gods baden òslar, borstur dyra bærar tøymar, ui tøymon og nyttelei som spiller. Jeg fikk en spurning av Snapchat, men det var sint jeg gama. Og jeg har gode tekka filmer, serier og spøl vi. Det kan være en honalig vina eller familieløta. Om det du hygger etter eller spiller samelitt, huskande. Men det bindande og teker dyra bæra tøy, som kunne være nødt for herran, så det sint, det skøft. At være læten og doven kallar Bibelen sint, som vi og jeg halde hun fra. Så læta hun ikke være trek. Til hvordan skal Gud bruka doven folk? Fær til meirina, letinje, hygg hvordan hun ber seg et og ver viser. Hvordan lunge atla du der litja letinje? Nærførst å røysast ur svøvne. Han som leter i arbeidssøgnon bror øyarans. Til sier sjåvana løt og djurana løt og halda saman hendur og kvillana løt som ronsmæver kjem til armen av til og neien som vopnar med mæver. Letinjen viser i egnon eion en tjei og sværa vid kyle. Så tid ikkje vera trek, men etterfylja tøymon som vi trygg og tålig arva lyfte. Vi ikkje flekk vi uiskap tikkara. Vi brennande i andanom, tjan i herranom. Han kom til at lærersvennerne og fant oss sjåvande og sier vi Peter. Så til var ikke mentere å være vi mer en time. Vi ikke bygge for at det ikke skulle falle frøsting, anten til røya, men holdt i vakt.
Ett ávøkstur att läsa i men god ávøkstur som jag har läst i förr en bön till slån. Men det gör inte vi läsa om att. A himmelske fäger, fyra mer synder minar, galösa synder och synder gerer. Ger mig mättan och stäna fram emot malnum. Ger mig höjlajan, att han minsta synd skall oja fria känsla mina, inte vinja henne. Så stäckliga bie till himmelske fäger, hjälpa mig att släppa mig av i alla lete. Ger mig att skilja och asana att onejvur svövnur synd. Borsorspilling av dyrar tog. Hjälp mig himmelske fäger att vända hesar synd som hånger så fast uppi i okkom. Och lägga av alla byrar. Vukka hjärsta mot ett skik för kärlega och vittne. Ger mig klart synning av Jesus. Ger mig ett hjärsta och ema samvisko. Och ger mig donaligen att hålla klä i min röjn slån. Det har alltså verkligen att läsa med en man som så hjärtans ärlig och god om sina synd, om sitt tro. Och jag har alltid hette näka som värst till okkom att huxa om och lägga okkom i djema. Nøkur gå ra. Alt jeg for øynstekker okkon hever likam, sal og anda, så jeg vet huxa om hvordan vi bruk akkurat tøy. Vi vujjande tøy som likam, sal og ande krever åt likame. Det er ikke av kraftet arbeid tørva nekka likamlig venjing. Vi vet da ut av bedre nærmere at det er godt å røre seg og være gongt. Men Bibelen sier også at den likamlige venjingen nyttelig til løyte. Det sender ikke at hun nyttelig til åndsje, men til løyte. Da vi huxa om liv hins trúgvandi. Men likam hins trúgvandi høyre gode til, og gjør at vi røkta. Vi vet at det ikke er likamtikkere og teppel halve andan som utikken og som tid er fra gode, og tid er ikke tikkere ekno. Tid er dår kjept. Er til god og likam tikkere. Spel, udrottor og likamlig venjing heva vire, men oi over hilden innanfor rødt og mørktåre. Lett ikke binda ved som sådant for å få at hun andelige løyvi å vekse. Det må ikke komme i stein for bibli og bøn. Altså øsni etter ikke komme ringa fellesskap og samfella vi til som av hæson høyme. Det nøys ikke å være skøft for en trúgvandi å lurte teologi, men av festivalen setter ball og alkohol og en slugan dam av stegi at det alls ikke høskande for en trúgvandi. En trúgvandi øyer ikke truvast her. Hetta sier Hetta at en trúgvandi øyer ikke tekka lov til frutjer utrivon og uidrøtte sunnodier. Sunnodier øyer en trúgvandi å kvila seg og oppbygja seg andalige til vikene som kommer. Det er herrans, sunnodier øyer over halvgaver til herran og tjenast og hansara. Hetta merker ikke at du skal være lovbunden og fylgja reglum, men det merker at du ønsker at den første dagen i vikene, sunnodier, skal være fylter ved allar glede og vilja i tjenast for god. 2. Salen. Sinni er trúgvandi og gjør å være vant og mett. Sjølt om nek granskan trøttar likame, så vidar vi korsni at gransking nyttelig. Vi vil være anvendt å være ugen og i opplesjonen. Vi er ugen og i opplesjonen, anvendelsene lærerne inntil å komme. Les først og fremst i Bibelen. Jeg tror at henne kunne vi lese nekvar gode bøker, søke filmer og taler som kunne vise oss av samlager i Bibelen. Men altså etter at du leser, lustar og hikker etter godt oppbyggjande. Da du har møvlagan, så leser en gode bøk, eller hikker etter en kristne filmer som kan være løsøver av Guds kvinnen og mannen, og bøker og filmer som Bibelen som. Eller dømes Pilgrimsferien, hin Andaligi bardagen, bøker som John Bunyan har skrivet. De kan søke bøkavimale, husk til bøker av VAKURLEIKI.FO/boaekur og filmer av VAKURLEIKI.FO/filmer. Halte fra skælen og nyerbrødende bøkken, filmen og tannlegge, som fører holdet og etter det at dyrka til sjølvan og hetta løyve. Nå jeg lete tikkun ui Herren Jesus Kristus, og har vi ikke sluka omsorgen for holden så at det øser opp gyrnder. Halt i øyesne fra tøy, som troer samfunnet gjør ut, om det er nok det sannlegger i Bibelen. Vi døyer alt tøy jeg kan etter, om det vi leser hitt etter, eller lust etter, Bibelen sagt. Bibelen okkara hakste myndelige, fyrir alt. Bibelen boss, Bibelen bestemmer. Så vil eiga væren, ta du leser spenningsøver, ser populære filmer og luster etter teologi. Det som høymeren gjør ut menga fyllt ved liggen, som vil løye okkur fra sannleggene i Bibelen. Hav øysen i hoa at sere ofta i gåa, fortjente at vi aller besta. Andalige radio- og videosendinger, som Hetta videoið, og gjør ikke kommet i stegen for personlige bibellesene. To øyer sitter tog av at bruka seg ved gode personlige. Video og andalige tilfær godt uiskøyde at treat. Men ikke av som kan erstatta hina stille løtna vi gode i Bibelen og i bøn. Mange mennesker hona ser og finner kvult og frydjer i drivon, som at taka mynter, just løym, mala, ukka og spela spøl. Det godt så langt det best et utskrift.
og ikke teker iver. Ikke nekka som binder øyn. Lät ikke frutier utriv, eller skola, eller arbeid, tråkka kattelig av som gode vi giv der. I amen tikkun tui, fengi i herranon a liva kattlenon verdia som de var kattla til. Vi kvart kunne frutier utriv vera til nytta, og hjelp i verst i herrans. Om vi hava fri eia at æra han i ödlon som vi gjerra. Kvært i så gjerra det av hjärsta som fri herran og ikke fri menneska. Troi, anden, frøyløtter 8 av er brukt der at alla hin Andaligi ávøksturin. Så då sa vi om sørsteviko. Nekka av okkara fritid hoyr av lagt av til det stilla løtna, som vi tar om i sørsteviko. Til rett er granska bøydna etter en mivisar i atlan. Og har du ikke en mivisa eller atlan, har du ikke en plan som kommer under ahvamal at tråka til av. De trúgvandi hoyr av vera vi til og lútekka av tøymum møtnum som samkomman av stjärnon hever. Samkomman jo syskjenis trúgvandi i herranon, og det nejut av vera saman vi øron til bibelgranskan og bønarhald, og såleis styrkja og oppmuntra og etja kon annan. Oppa at det sier tikkun, vera tvor tikkara av hjørne samsinter om å bi okkurst, vere kvata vera ma, og det skal vera at høymon djive av færimoinon som i himle. Og ikkje djev opp het a koma saman hver vi annan, så det som sier ikkje sommon, men amena kvann annan, og ta så mykje mor som det sutja at det er nærkast. Og hverdagar tror jeg vel å være sammen med min syskjel, min familie og mine samkommer av skala. Og det er fantastisk at kunne være sammen med dem og bare prate med dem om Jesus, om Herren. Og det er fantastisk at vi kunne styrke, oppmuntre og ikke noe annet. Selv om jeg ung og nekka dem med samkommer gammel, så det fantastisk å lure dem og det er fantastisk at ta seg med dem og at kunne ikke noe annet. Så tid, ferie møte, her som du bygger og i samkommer her, og bare lure etter dem eldre folk noen. Kom og kjenne deg, det er fantastisk. Som trúgvandi så vil halda okkum fra stortlegum og fellesskapun som fóra til noen Andaligi ávøkstur eller skeia til et Andaligi liv. Og også særlig til som ung, og som festivaler og ball som legger så og medlemning og skeilig for en trúgvandi. Tid halda dykkum bort fra tøy, finn I heldur saman vi øren trúgvandi og tjene I herranon. De kom fra ut å fortelle øren evangeliet, de kom fra å gjøre traktater, de kom fra å leve her sånne ting de kom gjøre som sånne bedre, sånne mer oppbyggende for tikkun som tid aldri for et yngre. Så tid gjør det til og halde bort fra henne ting og jeg sier det av kærløyga. Og ansa etter at hun uthenne frøyløtton, og I sin sommer lever for Jesus og dørmesser han i ødlund som du gjerst. Så her som du fest, og ikke som du gjerst, og som du sier, hugsa at dørmet god. Hugsa gjør etter, dørmet så god. Si etter, dørmet så god. Ferdig her, dørmet så god. Sette deg om det fire og heve til Jesus-filtre. Her det spør deg selv, dørmet god visning. Hvussu brukar du dina tøy? Hei, du vilja brøyt nekka fram etter? Hetta sommare, hever dessa kjenslene, jeg burde brøyt akkurst, så det rett, og det en god kjensle heva. Be god om å hjelpa til. Jeg setter meira tøy av til å komme kjenne han, så at du kan styrmeta han. For 2 år siden så var jeg av Parola, en elev I Italia. Her vi var begynne om at skriva ting nye som vi drafest og fyrst I okkar livet, og hva vi brukte mest tøy på. Jeg skriver skole nummer 8, familie, 2, trúgvandi vinner, ungdomsmøtt 3, utkjønt 4, underhald, bibelen, Facebook, køyring. Så igjen skulle vi skriva tøy av hvussu nekva tøy vi brukte på eistingene gjøgnen øyna viko. Bibelen 1 minutt til 20 minutter, Facebook 4 timer, køyring 1 til 2 timer, skoleting 15 timer vikene. Og jeg også bøyna vinn, my dear, så mitt liv så les ut til at høyre brøyding. Så igjen var vi begynne å vende på bøyren vi. Og skriva hva videre du hugsa okkon rafest fyrst. Nukker goals, nukker mål. Her skriver jeg Bibelen, lesa granska, 2, familien, hjelpa, skapa et andalig forhold ved min syskjen, 3, trúgvandi vinner, bibelbak ungdomsmøte, 4, vittna 4, ikke trúgvandi vinner, 5, lakka Facebook-bruk, film og skolating. Og videre til hvert, hetta brøtt I alt. Ikke bare knapplige, men så lojende. Jeg fikk en brøydende livsgångt. Jeg sa her hvordan jeg tog for å spytles. Hvordan jeg tog ikke var brukt på god. Jeg ville brøyde det. Og I det så mitt liv brøyt nekka. Og I stedet enn mot det som malen som setter meg til. Vi vet at dette er det som Herren ikke. Og ofte vet vi det som Herren ikke. Men vi vet ikke hvor så lengt av lov vi det. Så jeg vil utfordre til at relatere på pur. Skriva en lepa, først til dine prioriteter. Se så igjen tog hvordan jeg brukar på tingene trykkene av viken.
Det kan godt överraska det. Vänd så igen på purnen vi och skriva några mål, några goals. För hos to instyr är räfästa tunna tog och liv fram efter. 4. Be för Jesus. Och det kommer åt att ni var mer en chocker, men det kommer med en stor skickning där i visst i så. Till efter att videoet sätter ner, skriv en läppa till räfästingar där det är slängt att tog, men det kan gott bröda till liv. Och annars så vill jag utföra dig en hugg som heter sommar, och stor räfäster heter sommar. Och hugg som att det är Jesus bättre som är nämnde. Hugg som dörrmäter heter god. Är detta upplyftande för god? Är det något som är god? Hugg som tar i sommar. Hugg som akkurat här Jesus fälls ja. Tack för den nästa för så pratar vi oss om tro på det virke som är så spännande och vi kommer att för ticken. Bye! No.